433. En podcast fra Bodø Glimt. Det jo ikke ferdig. Hjertelig velkommen skal dere være til 433 direkte etter at Bodø Glimt har tatt tre meget deilige og velfortjente poeng mot Lillestrøm I Eliteseriens 26. runde. Jeg har med daglig leder I Bodø Glimt, Frode Thomas, til å ha med meg I studio I dag. Gratulerer. Gratulerer til deg også. Du, din umiddelbare dom etter 3-1 mot LSK. Nei, jeg synes det var en veldig solid kamp. Du skjønte at jeg pratet bare med Kjetil rett etterpå. Det var sånn OK pluss variant hos han, så han tok ikke helt av. Jeg synes vi var solid I store deler av kampen. Så det vel det at vi... Det virker jo, vi har jo mange muligheter I den kampen som vi kanskje ikke griper. Men alt I alt så er det solid. Ja, for det jo litt rart når man har slått Lillestrøm 3-1. Nå har vi forsøkt et godt tak på LSK de siste årene, men historisk sett så har det vært en tøff kamp, og så vi litt sånn, burde kunne vært flere. Det rar følelse. Nei, men man går ut en sånn kamp, ikke sant, hvor du kjenner på at altså, vi fikk litt luft I går. Jeg synes jo sånn, personlig synes jeg det var vi spiller en bra første omgang, og vi styrer jo det aller meste. De skårer jo på en dødball, en corner, og så det jo stort sett dødballer de skaper farligheter på. Så jeg synes jo vi står godt gjennom matchen, og har jo mange muligheter der vi kan skape store sjanser, men det virker av og til som om vi ikke tar skuddene når mulighetene der, at vi leter etter noe ja, en ny, spiller folk for blank gold, eller hva det men alt I alt så er vi vel, ja, vi gjør en bra prestasjon. Ja, vi får jo sikkert besøk I studio her av både spillere og trenere, etter hvert så kan vi høre hva de tenker om det samme, men I dag den neste siste dagen I oktober. Ja. Vi startet måneden med å slå Strømsgodset 2-0 på Aspmyra, og siden det så har vi tatt full pott I Eliteserien. Og det har vi ikke klart å gjøre på en måned da, siden mai, tror jeg, hvis jeg ikke tar helt feil. Deilig å på en måte, altså, Glimt har virkelig kommet inn I stimen igjen, om man kan si det sånn, etter et litt sånn svakere resultatmessig I forkant. Ja. Nei, vi har vært skarpt den siste tiden og spilt viktige kamper for oss hele veien. Jeg synes vi klarer, selv om vi har et tett kampprogram, så gjør vi stort sett bra matcher, solide prestasjoner og kommer ofte ut av det med gode resultat. Ja, det har vært en artig måned, og det begynner å nærme seg slutten etter hvert nå også. Så det bare 4 kamper igjen. I Eliteserien rekker nok 7 kamper totalt. 8 blir det vel, det en cupfinale I den der også, så det mange ting å se fram mot. Men nå jo realiteten det at, nå vet vi ikke hvordan det går med Molde og Tromsø, men Glimt har fått seg litt av luke på toppen av tabellen. Regner med at du trives I den posisjonen. Ja, det veldig bra. Og så alle sier, vi ser jo ikke på tabellen, men det klart at det å ha det drivet som vi hadde den siste tiden, det har jo gitt oss I luke. Og så tror jeg jo, sånn som vi kjenner lag og trenerteamet sånn som de jobber, så vil det være å jakte prestasjonene nå fremover. Vi har mange viktige kamper som ligger der, og de har med seg gode opplevelser inn mot slutten av sesongen. Det tror jeg kan bli viktig for å kunne stå I de kamper som kanskje til syvende og sist vil avgjøre om vi tar noe hjem. Tar noe med hjem som... form av triumfer og pokaler. Så ja. Det vil handle om å stå I det hver eneste kamp utover. Så jakter man vel uansett på denne muligheten til å spille I Europa neste år, og det klart at det blir viktige kamper fremover likevel. Ingenting avgjort helt ennå, men du ser jo unektelig veldig bra ut sånn, med Glimtøya. Så synes jeg jo laget ser, altså det vi har gjort den siste måneden har vært såpass solidt at jeg synes jo vi tar steg. Vi var jo inne I en litt tung periode hvor vi også fikk mye mål imot oss I matcher. Så det mange gode opplevelser å ta med seg videre inn mot slutten av sesongen. Jeg skulle snakke litt om det som skjer ute på banen I dag da. Første omgangen åpnet jo perfekt Patrick Berg skyt I ryggen på Brede Mo I mål. Ja, Brede, jeg vet ikke hvor lenge det siden han skårer, men... Nei, han skorret jo på overtid I Stavanger. Det ble annullert. Ja. Feilaktig eller rettaktig, jeg vet ikke helt. Men det ble annullert før det. Jeg husker ikke I hodet, men det begynner å bli en stund siden. Så utrolig gledelig. Og da, etter den 1-0-skåringen, så har Glimt en god del ganske feite sjanser som ikke blir mål. Men da setter man med en følelse av at det kan bli stygt etter hvert. Ja.
Men det är väl där det som är synnerligtvis det att virkar som vi letar efter en enda större möjlighet själv när vi har gode öppna möjligheter att ta skudd så men det blev som det blev. Mm. Och så är det Amal Pellegrino då som stormar igenom Lilleström försvar. Han klinkar bollen i stangen och in nydelig scoring typisk Amal Pellegrino scoring. Ja, den var fin. Och pris må du jo nevne, men det för Lilleström reducerar ju först utan att verkligen någon ingen på bortefältet som får med sig att det blir mål. Ja, det är när de jublar 15 sekunder efter på. Ja. Upptatt med andra ting där för Brisid scoring då som vi ju självklart ska snacka om för ej kul. Ja, det var helt vanvitt. Det var nästan lite sån det klart det fick ut som flashbacks till Marius Klintan i krysset mot Kristiansund för ett tid tillbaka så det var artigt att se. Ja, begynner å bli tre år siden, faktisk. Det begynner å bli tre år siden. Eller det er over tre år siden, faktisk, så tiden går fort med det. Men ja, det begynner å bli noen vanskelig å gjøre på sparken, men så er det bedre om å liksom rangere de flotteste, topp tre, fineste scoringene på Aspmyra, og det er faktisk vanskelig. Ja, det er vanskelig. For det er mye fine mål. Men Brisin henger høyt der oppe, tror jeg. Ja, så har du Pellegrino, første hjemmekampen mot Stabæk, der han har et langskudd fra midtbanen mot Odd Grønbæk, sist mot Sandefjord, Patrik Berg mot Viking. Altså, det har vært noen susere av... altså, nå snakker vi kun langskudd. Ja da, det er rett. Men det at man har det også i at man løsner skudd, det tror jeg også en viktig del av det. Så vi... Nei, det er artig å se. Nå er det mandag kveld. Færre på tribunene det vi har vært vant til i år, men fortsatt ganske bra oppmøte. Hva tenker du om stemningen som på stadion i dag? I dag synes jeg det var, altså, det jo litt færre enn det bruker å være, og det har jo selvfølgelig noe med tidspunkt å gjøre, og at det en mandagskveld hvor jeg tror mange i Bodø by har også andre ting, og ja, man har ofte barn på trening andre steder og i andre aktiviteter, så det at det kommer 5-7 i dag. Ja, sånt. Men jeg synes allikevel altså, de som var der laget en fantastisk stemning og en ramme rundt kampen, og det er jo bare å, altså, den måten som publikum har bygd opp en atmosfære rundt det som på Aspmyra, det er utrolig artig å sitte og kjenne på. Det en entusiasme og begeistring der som helt sikkert også Brede kjenner på. Ja, vi har fått besøk av kveldens første målskårer, Brede. Vi diskuterte litt. Hva til skåret du sist før du rygget han inn i dag? Gods hjemme i fjor, kanskje? Ja. Ja. Vi i studsiden, men uansett gratulerer med både tre poeng og en scoring. Ja, var det ryggen? Det var ryggen-ish, hvertfall. Ikke så nøye. Det blir et mål på papiret for min del, og så må vi vente i noen år, og så husker ingen at det var et sånt mål, og så kan jeg heller skryte av det. Ja, da står det bare Brede Mo, ja. 7 minutter. Mm. Perfekt start på kampen da. Hvordan vil du oppsummere de minutterne som er spilt fotball i dag? Nei, vi starter bra, og så skjer det etter en gang etter vi skårer. Det blir plutselig veldig oppstykket, mye frispark, og folk ligger ned, og det blir litt sånn dårlig flyt, og så synes jeg vi blir litt preget av enten det, eller at vi går opp 1-0, at vi skal begynne å på en måte spille annerledes på grunn av at vi leder, eller jeg vet ikke. Men etter det synes jeg dårlig, og så hever det seg litt andre gangen, men det fortsatt ikke noe sånn der maks... prestasjonen av oss. Jeg skal si at det vanskelig når det kaldt og tørt og banen ikke blir vannet, så det ekstra utfordrende å holde tempo og flyte i kula, det skal sies. Men hvor mye har det å si at banen ikke vannes på en kald dag? Nei, se at banen går et par prosent saktere, da, så utgjør det ganske mye mot, for de ligger jo og stenger rom, og du er avhengig av å ha tempo på banen for å klare å bryte gjennom. Og jeg tror jo et par av de bakromspassingene og kontringene i dag kanskje hadde blitt dratt inn til litt større sjanser hvis det hadde vært litt fukt på banen. Du sier at dere spiller litt annerledes etter å gå opp i 1-0, men det er ikke sånn at dere slutter å produsere sjanser, men slutter å produsere skudd på mål på et vis, for dere har jo ballen innenfor 16 meter nærmest nesten hele omgangen, uten at det kommer noen ordentlige avslutninger på mål. Litt flåsatt sagt selvfølgelig, men litt ineffektivt, til tross for at man skorer 3 mål. Ja, det kan jo si. Det er jo 2 mål som er veldig merkelig også, kan jeg si. Det er ikke noe høy XG på dem, Bris og midt sitt mål, rett. Så, men for all del, vi skaper store muligheter. Vi har i tillegg mange leger der vi ender opp med å skusle bort kontringer, sånn som ikke vi får avslutninger på en gang. Så det er litt sånn energiløst og flatt og litt sånn, ja, litt sånn rar følelse, men altså, for all del, det er mer som er bra enn som er dårlig da, men det er noe lett å havne i den kritiske tankevagen. Ja, det var ikke meningen å dra den i den hjørnet, for å ta noe positivt da, defensivt for din del i dag, en solid kamp nok en gang. Ja, det føler vi er ok, bortsett fra dødballskåringen, så
føler jeg ikke de har noen sånn voldsomt store muligheter, men det jo på dødball de skaper til. Ja, men det visste vi jo på forhånd, og det med jo veldig sterkt dødball. Ja. Brede, takk skal du ha. Gratulerer igjen med 3 poeng og en flott scoring. Vi har fått besøk av en til som sitter her, og smiler lurt. Gratulerer med 3 poeng til deg også. Takk, takk, takk. Og ikke minst gratulerer med dagen, Sondre Sørli. Du har bursdag i dag. Ja, gratulerer med dagen. Takk for det. Hvordan det å tilbringe 28-årsdagen sin på Aspmyra? Nei, det var, ble jo bra det. Så, det ble en fin gave det. Mm. Du, du har nylig kommet tilbake fra skade, fått vært litt med, spilt fra start i dag, spilt fra start mot Besiktas på torsdag. Hvordan det å være tilbake? Nei, det selvfølgelig veldig artig det, så... Det har vært artig å komme tilbake og egentlig fått en del spilletid fra etterskaden, så ja, veldig artig å være i gang igjen og føle seg fresh. Jeg synes nesten du ser enda litt raskere ut, enda litt piggere ut enn du gjorde før skaden. Har den trigget deg på noe vis? Ja, det kan godt være at jeg har fått tid til å trente litt ekstra på ting du vanligvis ikke får tid til, og kanskje hvilt kroppen litt og... Ja, fått resått litt, så det har vært, jeg vet ikke, men jeg litt enig, jeg følte meg veldig fresh, så det bra. Men det ingenting som feilet deg, som gjør at du går av etter 45 i dag? Nei, det tror jeg rett og slett var et planlagt for å få litt pass på belastningen litt. Det er jo litt sånn når du kommer tilbake fra en strekkskade at man må passe på det som blir for mye. Da kommer Ulrik Saltnes inn på sitt vanlig vis, bare sette deg ned her, Ulrik. Hvor mange har du? 62. Ja, vi hadde 70 nok assist. Herlig. Jeg driver med disse. Ja, jeg har egentlig et beskjed om at vi ikke ønsker Ulrik inn her. Jeg var beskjed om at vi går hele veien. Jeg var ikke lyst til å inn. Takk skal du ha, Sondre. Du skal få lov til å trø videre. Ulrik, ja, gratulerer med 3 poeng til deg. Og hvordan oppsummerer du kampen? Nei, en vanskelig kamp. Tørr og tørt ut på der, det var kaldt ut på der, Lillestrøm er kompakt og godt organisert, så det er vanskelig å spille dem ut. Ikke noen maksprestasjon av oss, men forutsetningen tatt i betraktning, så er vi ganske fornøyde. Det blir jo 3 poeng på en litt sånn, både du og Brede sier at det er en tøff kamp, ja. Men 3 poeng og 3 mål og 2 måls seier, det må jo være greit oppsummering det på en tøff dag. Ja, herregud, det er jo ikke noe vi er misfornøyde med, det er jo klart, vi jakta jo å være vårt beste eneste kamp, og det er vi jo ikke i dag, og da summerer vi det opp deretter, men hvis man ser litt større på det, så er det jo veldig bra å Og det er jo vanskelig mentalt den kampen her. Det er jo fort å falle i konsekvenstenking og resultattenking og så videre, så det er ikke lett, men sånn sett så må vi jo være fornøyd. Men gjør dere det i dag? Begynner dere å tenke resultat og konsekvens på det tidspunkt? Det er ikke så lett å, vite egentlig, men det er naturligvis alltid en stor fare for at det skjer, både som kollektiv og individ for vår del. Og det kan godt hende det skjedde i dag også, men om det skjedde eller ikke, egentlig ikke sånn, er det som er nede, og prøve å unngå det, og at det skjer i minst mulig grad fremover. Mm. 3 poeng i dag, jeg vet dere ikke ser så mye på tabellen, men det ser jo veldig lyst ut nå med tanke på tabellen. Er det noe fokus i det hele tatt på det, eller klarer dere å skylde? Nei, det, ja, altså det eneste fokuset er jo når du blir konfrontert med det, da, sånn som nå, og man skjønner jo at hvis vi presterer bra i utsesongen, så vinner vi jo seriegull. Men det er jo veldig lett å ikke prestere bra. Så det er jo, fokuset forblir jo det samme. Så tror jeg den gamle hopptreneren sa det godt. Normal is enough. Jeg tror vi skal forholde oss til det fremover også. Du, før du får lov til å gå i garderoben, Mannseth ved siden av deg i dag, hva har du å si om scoringen hans? Kom på et bra tidspunkt, drepte lille håpet han hadde, og så... Det er jo så usannsynlig at man skjønte jo når man kom til å vinne kampen, og det var veldig delig av liksom... Ja, det er så usannsynlig tilfelle. Jeg sjekket 2 ganger, så da var det godt å bare sette seg på benken og vite at vi vinner. Det var spikeren i kista. Ja, det var spikeren i kista. Jeg ble gitt opp, jeg har vært Lillestrøm. Ja. Takk skal du ha, Ulrik Bris, Wem Bangomo. Hallo, Niklas. Vi må få gratulere deg også da, med både 3 poeng og en fantastisk scoring. Takk skal du ha. Det er ofte som kommer fra meg, så det var veldig gøy. Det var det. Du, de som skårer sånne mål, de ser jo alltid at de kjenner det. Det er ballen for lat, foten. Sikkert sagt det, det er 5 ganger jeg ble intervjuet nå, så det stemmer nok. Men jeg har også sagt at jeg synes faktisk at det målet jeg skårte her hjemme i fjor var
enda bedre. Mot Ålesund? Ja. Ja, det var faktisk et... Den der oppe det nå. Ja, men det ble ikke snakket så veldig mye om. Nei, det kanskje mer forarbeidet der som gjør at den for av... Altså, i dag den helt oppe i vinkelen. Det var ikke mot Ålesund sist. Nei, det var det ikke. Det var det ikke. Selvfølgelig, det er jo gøy, og så det jo spesielt gøy den tiden målet kommer på. Jeg føler at vi slipper dem litt inn i kampen, og så det jo... Veldig gøy at det kommer fra en usannsynlig mann, så den skal jeg må se noen ganger, den skal jeg unne meg. Ja, Bris, vi vet jo at du en god fotballspiller, men du har ikke vane for å levere kremrus på den måten der, så at, litt usannsynlig, du tar det kanskje den? Ja, den tar jeg. Jeg hadde ikke satt hus og bil på alt på at jeg hadde skåret sommeren, det hadde jeg ikke, men når det først kom, så var det gøy at det kom i dag. Ja. Hvis vi ser bort fra skåringen litt, da, kampen for øvrig, hva tenker du? Jeg tenker at starter kampen veldig bra, og så det kanskje litt flatt energinivå. Men det jo sånn med god lag, og den perioden vi nå, så merker man i gruppa så veldig fin go, da. Og at vi klarer å ride der i land, jeg veldig fornøyd med. Og så det selvfølgelig detaljer som kan bli bedre, spesielt det med energi, da. Det veldig krevende å spille på måten vi spiller på. Så det veldig naturlig at det ikke alltid det vil være på topp, men... Noen ting bra, og så noen ting ikke så bra. Men jeg synes i første omgangen der så ser det litt periodisk ut som du litt frustrert. Altså, leser jeg deg rett? Nei, ikke frustrert, men jeg litt annen mann når jeg går på banen. Kanskje litt så mye sånn her at jeg gestikulerer litt, men ja. Nei, det jo nok bare sånn jeg. Jeg ikke så veldig frustrert. Det er bra. Det er i hvert fall ingen grunn til å være frustrert nå lenger, om du så var det tidligere. Et nydelig kremrus, og det gjør jo, Bris, at jeg tenker at vi deler ut en tramflaske til en eller annen sinnssyk. Det var akkurat det jeg ville ha nå. Ja, men du kan få velge mellom kapsla og tran, for scoringen de såpass høyt der oppe at du fortjener den i dag. Må jeg ta noen av de? Ja, selvfølgelig. Det jo en gave fra meg. Den til min venstre. De tramflaske. Frode, du kan få brekke den. Takk skal du ha, Frode. Takk skal du ha. Supert, Bris, takk skal du ha. Takk skal du ha. Nå nyt litt tran ut over kvelden. Frode, hva dine planer resten av kvelden? Nei, nå tenkte jeg kanskje jeg skulle prøve å komme meg hjem for å se litt på Molde Tromsø. Og så, ja. Vi hadde jo en episode ut på der i dag som vi ikke snakket så mye om, men vi får se i forhold til den flasken som blir kastet etter Amalda. Så, det er full brusflaske som blir kastet der. Det må vi vel kunne si at vi ikke ønsker. Nei. Og så har Lillestrøm tatt kontakt, og de vil jo følge den opp. For det er jo sånt som ikke... Ja, det å se sånt på en fotballbane, det er jo direkte farlig og skal jo ikke skje. Ja. Det må vi bare få luka vekk med en eneste gang, men apropos luke, vi koser oss med den i kveld, og så takker vi så mye for følget, tror jeg. Ja, takk for det. Ha det bra, og heia Glimt!